Hei, jeg heter Trine, og jeg jobber innen rus og psykiatri. Jeg jobber i en boligtjeneste hvor vi har forskjellige boliger. Ja, du er oppe og går. Ja, det er jo oppe og i fint form. Ja, du sover bra i natt. Ja da. De jeg jobber med har ulike hjelpebehov på forskjellig nivå. Nå venter jeg bare på min vanlige dose. Dosen, ja. Morgendosen. Jeg jobber med rusmiddelavhengige som er i aktiv rus og i rehabilitering. Og alvorlig psykisk syke mennesker. Jeg er utdannet helsefagarbeider. Det vil si at jeg har fagbrev i botten. Og så har jeg tatt en toårig etterutdanning med rus- og psykisk helsearbeid ved fagskolen i Narvik. God morgen, folkens. I dag skal vi snakke litt om emne 3-oppgaven som dere skal jobbe med fremover. Som er en oppgave der dere skal presentere et tema som dere velger selv. Ja, Frode? Som vi skal legge frem da, foran klassen. Ja. Dere legger det frem foran klassen, og da gjør dere det. Jeg heter Frode Konst. Jeg jobber i Bøya boligtjeneste i rus- og psykiatritjenesten i Tromsø. Og jeg tar videreutdanning i psykisk helse- og rusarbeid ved fagskolen i Nordland. Jeg går her på fagskolen for jeg har lyst til å heve kompetansen min. Jeg har lyst til å bli tryggere i jobben og lære meg forskjellige teknikker innenfor kommunikasjonen. Hei, Ronny. Sett deg bare ned. Litt øyeblikk bare. Studiet omhandler i stor grad om etisk bevisstgjøring og om relasjonskompetanse. Og i aller høyeste grad vesentlig i min arbeidshverdag. Det er klar. Hva er det for noe sliter du? Edderkopper. Vet du hva? Nå er du så syk, for du har ikke tatt de medisinene du skal ta. Nei, du, edderkopper, det er UFO. Jeg kan ikke ta medisiner. Fagskolen i Narvik har et veldig høyt nivå. Det gir deg den spisskompetansen og den faglige tryggheten du trenger for å kunne jobbe innen rus og psykisk helse. Her er det flinke og engasjerte lærere, og det er et fantastisk læringsmiljø. Hva er indre motivasjon? Konkrete indre motivasjon og konkrete ting som er ytre motivasjon. Kom igjen! Ja, Frode? Skryt eller ros som ytre motivasjon. Hva du legger i skryt eller ros? Nei, hvis man får skryt eller ros for noe man har gjort, så har man gjerne lyst til å gjøre det om igjen. Og det er jo en ytre motivasjonsfaktor. Jeg er veldig glad i jobben min, og jeg anser denne skolen for å være en utmerket, faglig sterk læringsarena. Har du noen planer for dagen? Ja da, jeg skal til min gode venn Per Igel, og vi skal sette på verandaen og kose oss med kaffekopp. Viktige egenskaper som er å ha med seg inn i en sånn her type jobb, det er å være tålmodig. Du må kunne lytte. Du må tørre å stå i vanskelige situasjoner. Man må vise at man er ærlig. At man ikke er redd for å vise hvem man er, for det skaper trygghet. Mulighetene fagskolen har gitt meg har jo gjort at jeg har blitt mer attraktiv på arbeidsmarkedet. Ikke minst fra det private, som er blitt veldig store aktører nå i de siste årene. De ønsker vår kompetanse veldig mye. Jeg vil oppfordre alle unge til å søke dette studiet, for det er fantastisk flott her. Søk deg inn på fagskolen. Det vil gi deg personlig vekst og faglig trygghet. Jeg heter Else Samuelsen og er leder for Nordland fagskole i helse- og sosialfag. Vi er administrativ leder for fagskolen her i Narvik og har studiesteder rundt om i hele Nordland. Fagskoleutdanninger er offentlig godkjente utdanninger som en mer praktisk retning enn høyskole- og universitetsutdanninger. Studentene våre de kommer inn på fagskolen enten med et fagbrev eller med lang arbeidserfaring, altså realkompetanse. Jeg har veldig tro på fagskoleutdanningen som en viktig utdanningsvei i det norske utdanningssystemet. Den er ikke en akademisk utdanning, men det er en utdanning for praktikere. Og det er med på å gi bedre kvalitet til arbeidslivet, det er jeg helt overbevist om.